Ja, vi ønsker hjertelig velkommen til en helt ny episode, episode 4 av Sol TV. Og i dag er det bare 69 dager igjen til sol. Sol begynner altså å nærme seg, og vi har kommet opp med en helt ny spalte for denne episoden. Vi har kalt det for Solgradert, og vi skal ut og teste 2 familier som skal i ilden i dag. Og vi skal hilse nå på første familie, og Peter, du befinner deg utenfor første families hus. Hvor befinner du deg, Peter? Ja, det er helt riktig forstått, Robin. Og første familie vi skal til i dag, det er familien Hjort ute i Randesund. Det er Eivind Hjort vi skal besøke, og vi kjører på. Hallo, hallo, ja. God dag. Er du klar for å bli utfordret her av Sol TV? Ja, hvor er Rune Mohammed han? Ja, han kommer han også. Ja, vi klare. Vi kjører på. Ja, Peter, og mens du kjører på hos Hjort-familien, så skal vi over til Rune Mohammed, for du befinner deg hos Sinnland-familien, for de skal også bli utfordret i dag. Og er det noen hjemme der og som er klare til å bli utfordret? Ja, velkommen til en helt ny episode her av Solgradert, og i dag så skal vi se om familien Sinnland, som bor i dette huset her, greier å slå familien Hjort, som var de forrige som var med. Dette blir gøy. Får vi se om det er noen hjemme her. Hallo, vi er fra Sol TV. Er du klar? Ja. Det er konge, da kjører vi på. Ja, og vi gjør oss klare for første runde her i Solgradert. Og første runde består av en quiz som deltakerne skal gjennom. Det er 5 spørsmål, og de har et halvt minutt på hvert spørsmål. De kan også velge å bruke hjelpemiddel på et av spørsmålene. Da får de til sammen 1 minutt på å løse dette spørsmålet. Hvis de greier alle 5 spørsmålene, så får de også et ekstra bonusspørsmålene. Og nå er vi veldig spente her, og våre reportere, hvordan gjør de det her i første runde? Ja, nå befinner vi oss som sagt her i stua til familien Hjort, og vi er klar for runde 1. Er dere klare? Det er godt. Ok, her kommer første spørsmål. Hvilket år kom ideen om sol? I fjor. Det var i fjor. Ja, men ja, det var første gang i fjor. Men ja, det var det. 2013. 2012. Ok, der er vi enige. 2012. Så, alle enige? Ja. Greit, da stopper jeg tida på 9 sekunder. 2012. Dere svarte 2012, og det er helt riktig. Ok, da kommer spørsmål 2. På slutten av episode 2 av Sol TV intervjuer Alexander Elg Alexander Hjort på stadion. Hvem andre var til stede der? Det føler du med Martha. Hvem var det? Andersen. Er det svaret deres? Ja. 15 sekunder er gått. Hvor er det Hovland? Nei. Nå må dere svare ta et svar. Martha Andersen. Dere går for Martha Andersen. Ok, da stopper jeg tida. 24 sekunder. Og Martha Andersen. Det var riktig. Yes! Var det flere? Var det bare en person? Det var en person, ja. Og dere svarte Martha Andersen. Og det er også helt riktig. Ok, da er vi klare for spørsmål. Her er det god stemning. Vi er klare for spørsmål nummer 3. Solsangen ligger på YouTube. Cirka hvor mange har sett denne? Hjelpemiddel? Hjelpemiddel. Skal vi? Det kan vi. Greit, da stopper jeg, og da har dere 1 minutt fra nå. Da får dere 1 minutt fra nå. Løper i Sebastian. Og 1 minutt er ikke så veldig lang tid her, så vi får se om de rekker dette. 1362. Ok. Du brukte 18 sekunder, og det er helt korrekt. 1315. 1315. Er det det som står? Nei, 1362. 1362. Er det dere svarer? Ja. Da stopper jeg tida. Og det er 1362.
Det var helt riktig. Yes! Veldig bra. Ok, vi går videre på spørsmål nummer 4. Hvem vant høydehoppkonkurransen for kvinner i fjorårets konkurranse? Var ikke det Charlotte? Hun var den eneste som var med. Ja. Charlotte Nevland. Charlotte Nevland. Ok, der stopper vi tida. Charlotte Nevland. Hun var den eneste som var påmeldt. Charlotte Nevland. Der stopper vi tida på 4. Ok, der stopper vi tida. 10 sekunder. Og det var altså helt korrekt. Ok, Er vi klar 4? femte spørsmål og siste spørsmål. Hvis jeg er rett, så får dere også bonusspørsmålet. Ok. Solkomiteen innførte en ny gren i året, liksom. Hvilken gren er dette? Stuping. Greit, da stopper jeg tida på 2 sekunder. Da gikk det 1 sekund, og det var allerede svart stuping. Og det er også helt korrekt. Ok, nå har dere sjansen til å svare på et bonusspørsmål. Greier dere dette, så har dere greid alle pengene dere kan få på dette første oppdraget. Og spørsmål 6 blir da: når er Sol 2014? Det var just 98 og 97 dager. 82 da. Ja, begynner å regne. Er det 82 dager fra i dag? Tida går. I dag er det 24. Og så er det 31 dager i denne måneden. Det er det ikke. Det er 30. Det er ikke april. Nei da. Jeg tror det er 15. juni, tror jeg. 20 sekunder er gått. 15. juni, tror jeg. Her sliter de litt mer, ser vi. Ja. Det er søndag. 28. mai. Du går for 28. mai. Du rekker ikke å svare noe annet. Det er tida. Ja, 14. juni. Det har gått akkurat 30 sekunder, og det er så 14. Og det var også helt korrekt. Juni. Men dere greide alle de andre spørsmålene. Det var kun bonusspørsmålene. Så vidt. Det vil si at i runde her så greide de alle spørsmålene pluss Ja, og i bonusspørsmål. runde 2 Vi skal videre til runde 2. Det gjør vi, ja. Vi gjør oss klare for runde 2 her. Og runde 2 består i å finne 5 ting som vi skal vise familiene på en lapp. 5 ting som er vanlig å ha hjemme i et hus, og de har 1 minutt på seg. Vi er her klar for runde 2, og her sitter en veldig stresset hjortfamilie nå. For de skal nå finne 5 forskjellige ting som vi har skrevet opp på en liste, og de har 1 minutt med seg fra nå. Ok. Hege, du finner en tom flaske. Du finner en pizzakutter. Jeg finner et headset. Nei, finn et headset, mamma. Headset! Jeg finner headset! Og der stopper jeg tida. Det gikk 35 sekunder, og nå skal vi se om vi har funnet alt. Men den er hybelen! Alt er godkjent her, og de har da fått full pott på runde 2. Nå hadde de funnet alle tingene, og det var kun gått 36 sekunder, så den var også fullført. Ja, full pott som du sier, det er kjempeflott, og ja, nå ligger Sindland-familien bitte grann under, og vi gjør oss klar for siste runde, runde 3 her, og nå skal det bli spennende å se om de kan sanke inn noen ekstra poeng her. Runde 3, da er det tid for fysisk arbeid, og lagene skal ut utenfor og trikse med en fotball og hoppe tau, så mange de greier, og de må velge en på laget som skal gjøre de forskjellige. Ja, da er vi klar for runde 3 her med Sindland-familien, og den består av 2 deler. Da må dere finne ut en som skal trikse med en fotball, og da gjelder det å trikse flest. Og så er det et hoppetau, og da må dere velge ut den der vil som skal hoppe tau, hvor det gjelder da å hoppe flest. Vi begynner med fotballen. Hvem er det som vil trikse? Sebastian. Greit. Bare begynn, ja, bare begynn. Behold den selv. Kan vi ikke ta en håndball? Nei, du må ta den ballen. 4. Begynne. En ny rekord. 11 stykker. Jeg telte også 11, ja. Hold hånden. Nei.
Ja, takk for det, vår utegående reporter. Og nå det veldig spenning hvilket av lagene her som har vunnet. Hvilken familie det som går av med seieren og får gratis inngang til Sol, hele familien? Vi har med oss en reporter, Robin Andersen. Du befinner deg i Nils Henrik Abelshus akkurat nå, og du skal ta og dele ut disse premiene, skal du ikke det? Det stemmer det. Jeg befinner meg nå her i Nils Henrik Abelshus på et av disse ungdomsbøllene. Og jeg har nå tenkt å dele ut hvem som har vunnet denne spoilerett-konkurransen. Ja, vi står nå nede her på scenen hvor det sitter mye folk i studio. Og videre